Ja, vi kom med Arne i pauseknappen, så derfor gikk han av. Men nå er det da Erik Lekven sin tur til å fortelle om det temaet vi har om. Ja. Bakgrunnsstråling er en svak stråling som er nesten overalt. Bakgrunnsstråling kommer fra radioaktive stoffer, hovedsakelig fra bakken, og fra radioaktivitet i jordskorpen. Det kommer også fra verdensrommet og solen, og det kalles kosmisk stråling, det som kommer fra verdensrommet og solen. Når du skal måle radioaktivitet, så er det viktig å tenke på at det ikke alltid er helt nøyaktig på grunn av bakgrunnsstrålingen. Og i 1910 så var det en prest som skulle bevise at jo høyere opp du gikk, jo mindre bakgrunnsstråling var det. Så han gikk opp til toppen av Eiffeltårnet og skulle måle det. Men det viste seg det at jo høyere opp, jo mer bakgrunnsstråling var det. Og det er på grunn av den kosmiske strålingen. Så er det halveringstid. Alle mennesker produserer C4. Men når du dør, så slutter selvfølgelig produksjonen av C4. Og hvis for eksempel, hvis du finner et dødt menneske, så er det mulig å finne ut av cirka hvor lenge det mennesket har lagt der. Hvis halveringstiden på C4 er ca. 2000 år, det er et eksempel, så tar det, hvis det er 2000 år, og det er 25%, og så måler du hvor mye C4 det er i det døde mennesket, og hvor mye det er i levende, og hvis det bare er 25% i det døde av hvor mye det er i levende, så vet vi at det er halvert 2 ganger, og det er altså lagt der i 4000 år. Så er det ioniserende stråling. Ioniserende stråling har stor energi, og ionisering skjer med at atom eller molekyl gir fra seg eller tar til seg elektroner. Ioniserende stråling kan være litt forskjellig, som for eksempel radioaktivitet, alfa, beta og gammastråling og røntgenstråling. De 3 hovedtypene det er alfa-stråling, betastråling og gammastråling. All radioaktivitet er ioniserende stråling. Og som Fredrik sa i sted, kunne radioaktivitet måles med becquerel. Men det kan også ioniserende stråling. Det kan også måles med becquerel. Det var mulig å få behandling av ioniserende stråling. Ioniserende stråling er høyenergetisk fotonstråling eller elementærpartikler med veldig høy fart. Så det går an å bli behandlet med kreft, eller mot kreft av dette. Og det som skjer er at når den ioniserende strålingen treffer kroppen, så dreper det celler. Men de vanlige celler, eller som skal være i kroppen, de har de klarer å reparere seg selv, men det kan ikke kreftceller. Så det som skjer, det er at kreftceller de dør, mens de vanlige celler de blir reparert igjen. Og det blir også brukt som røntgen, og det er betastråling som går gjennom kjøtt, som jeg har sagt tidligere, og stopper i bein. Det betyr at du får et sånt bilde som dette her, som viser bein i kroppen. Da kan du bruke til å se om du har fått et brudd eller noe lignende. Våre kilder er de du ser her. Takk for oss.